som gjør det Jon er beste, nemlig ikke å være modell for bigmansklubb.no, men test du også. Og Jon, ja, det sa du fint. Ja. Og, og vil du si om denne doen? Nei, jeg er ganske skuffet. Det er, første lyset er jo godt her. Ja, jeg ser det rumpespiller. Ja, det er jo et definitivt pluss. Det er pluss, det er pluss. Ja. Er det tom for dopapir, så kan jeg i hvert fall bruke rumpespiller. Ja. Det setter jeg jo pris på. Men det blir jo litt vått. Vi har ikke noe tørk seg med. Nei, ikke sant. Men jeg ser du tatt papir på doringen også. Ja, det var ikke veldig rent. Nei, okay. Det var ikke rent. Det var, tror jeg ikke jeg skal gjøre en snill tor, altså. En snill tor? Det er ikke mer. Nei, jeg er ganske skuffet over fasilitetene. Ja, at doren er flisbelagt, det er det ikke noe til. Flisbelagt? Nei, altså jeg bryr meg ikke så mye om gulvet egentlig. Det er ikke det jeg ser mest på. Nei. Nei. Nei, nei. Men takk til deg, Jon. Det var bare gøy. Gjør deg ferdig. Ja, takk for det. Av hensyn til skolens reglement og verdier, har vi dessverre sett oss nødt til å sensurere de neste tre timene av denne filmen. Skulle noen mot formodning ønske å se ekstra materiale, kontakt gjerne Atle, som allerede finner på å slette disse scener på sin PC. Sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave me. Thank you.
her i morges med sand på bir i munn. Kuppelhaug og magasjø, det vil nå par i stund. I går var det et hiva lag med mye godt i koppen. Jeg ble litt karavolig, det kjenner jeg på kroppen. Jeg sitter her på skåla og gleder meg til å få fri. Skal prøve meg litt på gulvet om en times tid. Det går lika nå. XL er nå rett i koppen, vi liker da å bli bare. Det går lika nå. Vi da ut og tror vi rapp, bare vaks i kara. Litt fint i grunn og sett og prøv å tenke. Men det som jeg skulle huske forsvann da jeg fikk skjeng. Hvor var det da den dama som skulle ha meg det å danse? Jeg kan huske meg at du ble finere og finere helt til alt forsvann. Jeg sitter her på skåla og lurer på om jeg skal ringe for å høre om han you need if you need to fill a buzz. I'm in the habit of sex, I ain't into making love. So come give me a hug, if you're into getting rough. When I pull up out front, you see the Benz on deal. When I roll 20 deep, so it's drama in the club. Yeah. Now that I roll with Dre, everybody show me love. When you sound like Eminem, you get plenty of goofy love. But homie, ain't nothing changed, roll down, cheese up. I see exhibit in the cutting, man, roll the trees up. If you watch how I move, you mistake before I play up here. Been hit with a few shells, but now I walk with a limp. I'm out in the hood, in the Atlantic, saying 50, you hot. They like me, I want them to love me like they love pop. But holla in New York, for sure, they tell you I'm loco. And the plan is to put the rap game in the choke.
Da er nok i gang tid for Jon test toalett. Da er han på den himmelske fredsplass. Jo. Ja, det var virkelig vanvittig fasiliteter, altså. Ja. Det er jo forresten, det er jo at en don er bare på brukt, det er jo egentlig så veldig rart, egentlig. Det er ikke det beste jeg har fort i, egentlig, men absolutt en aktuell variant. Ja. Jeg vet ikke om vi skal ta med det her til Norge, men... Nei. Den himmelske fredsplass leder ikke hele oppvarten i år. Nei, det er ikke akkurat et himmelsk sted her. Skal du si at det er en treer? Altså. Ja, en treer. Ja, vi tenker det. Ja. Ja, en god trio fra den himmelske fredsplass. Ja, det er litt slitsomt da, jeg tenkte. Ja, jeg ser det. I've paid my dues time after time. I've done my sentence but committed no crime. And bad mistakes I've made a few. I've had my share of bad kicks in my face. Og plutselig så åpner rommet seg, og lufta strømmer på. Ja. Men hallo, det er dritekkert her da. Nei, nå lukker vi flere. Det er som at vi er... Nei, hallo, hallo, følger ikke dere. Følger ikke dere. Hallo, hallo. Vegard, bare kom inn. Vegard, bare kom inn, hva? Hallo, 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 følger ikke dere. Nei, jeg kan ikke. Hallo, hallo, følger ikke dere at dere er klart? Jeg har ikke på konsentrasjonen her. Ida på vei til konsentrasjonsleir. Ja, når du går bort og er så trent, så ser du bare det ene kineser mot etter andre. Så tenker jeg, å, jeg mistet alt. Så får jeg helt sånn her klaus, jeg. Du er klaus. Hvorfor er du klaus? Klaus. Hvorfor er du faktisk tårer jeg jo en klaus? Hvorfor er du faktisk tårer jeg jo en klaus? Ikke gjør det, hallo. Takk skal vi må slutte. Svisomsur? Nei, det er du usom. At det ikke er rart at folk er furtende når dere oppfører og sånn som dere er. Turn it up.